Tog til sentrum ankommer stasjonen. Jan. Hei, Terje Tove, er du på vei? Jo da, jeg er i rute, jeg. Bra, da ses vi snart. Dårlig tid, dårlig tid, dårlig tid. Tog til sentrum ankommer stasjon. Mann, sitter du der i bare undikken? Neste stasjon er Slett. Neste tog til sentrum om 5 minutter. Neste stasjon er Bryggen. Neste stasjon er Wergeland. Neste stasjon er Danmarksplass. Du rakk det. Ja, enkelt med bybanen, vet du. Fine bukser forresten. Er de nye? Ja. Det er ganske mye, ja. Ja, vi ser prislappen lenger på enda. Det var luddig. Ja, det var luddig.